Da er det bare den igjen. Så da er det bare å smelte den. Da vi smeltet medaljen til Aksel, og lot små, fnugg, ekte VM-gull bli en del av alle SIM-kortene våre, fikk du et løfte om at vi skulle gi alt for å være raskest. Siden det har vi gjennomført tidenes dekningsløft med nye 4G-basestasjoner over hele landet. Sånn at du, uansett hvor du er, kan følge alt fra mobilen med rå 4G-fart i suveren kvalitet. For vi vet at det bare er én ting som gjelder. Å være raskest. Derfor er vi stolte av å være raskest, ifølge Ookla Speedtest.